Ja, nå sitter jeg her i natta og har nettopp sett en film. Og jeg sitter og tenker litt på tida, på året som vi er på nå. Jeg har jo én måned i året som jeg anser for min del som verdens, ikke verdens, men årets tristeste måned, og det er november. Og nå er det natt til 12. november, så vi har kommet snart halvveis i årets tristeste måned. Og grunnen til at det er årets tristeste måned for meg, det har jo mye med at jeg ikke er noe glad i høsten og vinteren. Og jeg er typisk vår- og sommermenneske, så på høsten da føler jeg liksom at alt rundt meg liksom visner og dør og blir litt sånn mørkt og trist og borte og melankolsk og alt mulig sånn. Og sjøl om jeg aldri heldigvis går inn i noen depresjon og sånn, så er november en sånn mørk og dyster tid for meg. Da visner alt. Så vinteren står for døra. Det er som regel at i november så kommer den siste snøen og legger seg. Foreløpig har den ikke lagt seg i år, men det har vært veldig regntungt nå i helga. Og det virkelig vært sånn novemberstemning. Og ja, november. Det er jo på en måte Samtidig så er det jo også inngangen til førjulstida, som skal være sånn lys og litt sånn koselig periode av året. Men nå er jo foreldra mine borte og slik sett så har ikke jeg så veldig mye. å... Jeg har ikke en sånn, sånn glede-meg-til-jul-følelse inni meg lenger. Jeg Har ikke det like som jeg hadde før. Så Før i tida så var november var liksom starten på førjulstida, men slik det er nå. I dag så ser jeg bare på jula, november og desember som så en sånn tid man bare må komme gjennom for å kunne komme mot lysere tider igjen. Det er jo i begynnelsen av januar, da begynnelsen januar da begynner jeg å se litt lysere på ting. For da har sola snudd og da Vi har tatt fatt på et nytt år, og det går liksom framover mot noe lysere og finere. Lysere livet. Naturen vakner til liv igjen utpå våren. og Januar det er for meg starten på det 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 som skal komme liksom starten på det nye våren. Liksom. Det, det blir for meg fra januar og utover. Selv om januar og februar og kan være tøffe måneder, så er det, det litt mer sånn lys tid for meg, som ser litt lysere på ting. November, Da går det mot mørkere og mørkere tider, og det er fortsatt at en drøy måned til sola snur. Så det blir jo gradvis mørkere nå fram mot jul, og jeg som er B-menneske, da, og på dagtid, jeg ser minimalt med dagslys i november. Jeg har faktisk sett litt dagslys i dag, for jeg måtte opp og ta imot en venninne som kom. Men utover det så er november en sånn måned der jeg ser veldig lite dagslys av vanlig. og... Det gjelder òg desember. og til januar også, Men november er en sånn mørk måned. Så For meg så er november årets tristeste måned, sjøl om jeg aldri er deprimert av sånne ting. Jeg går aldri inn i noen depresjon, det er ikke så ille, altså. Men skulle jeg velge én måned i hele året som er tristere enn de andre, så er det november, altså. Og det er jo som en Alf Prøysen synger en sang, at november er så trist og grå, men nyttig likevel. For da må barna lære seg, eller passe prøve på, å lage moro selv. Og Jeg prøver å lage litt moro, jeg ja. òg. Selv om det er mørkt og høst og snart vinter, så koser jeg meg med sånne innendørssysler og ser filmer og driver med radioprogrammer mine. Jeg kan ikke si jeg lider noen nød, da. Men jeg er kanskje ikke så mye utendørs på denne tida. Jeg prøver å gå noen turer, men det blir minimale sysler utendørs i november og utover vinteren og sånn. Vel, da har dere fått høre litt om det jeg anser som årets tristeste måned. Har du en måned du syns er tristere enn andre, så kan du godt skrive om den i kommentarfeltet. Så kan vi ta en liten anke etterpå. Hvilken måned i året syns du er den tristeste? Hvis det er en måned du syns er litt verre å komme gjennom enn om andre? Skriv i kommentarfeltet hvis du har lyst til det. Så får dere ha en fortsatt trivelig november måned videre, og gjøre det beste ut av denne mørke tida vi er inne i nå. Shalabais.